Jeg heter Fer Sindre Østerås og jobber da som fagkonsulent styrkekraft på Olympiatoppen Midt-Norge. Økta i dag er jo en økt dagen etter en bortekamp. Det som er viktig da, og det som vi bruker litt tid på, det er jo en god oppvarming. Og da gjennomfører vi en del rolige mobilitetsøvelser, som jo er viktig trening. Så det er ikke noe sånn at det er bare for å bli varm, men det har et formål i forhold til at de skal bli bedre som håndballspillere. Og at de får mjuka opp kroppen og får komme i gang med kroppen. Og etter det så har vi litt fokus på stabiliserende styrke. Gjerne rundt skuldrene, hoftene, knene, som er typiske områder der at de kan bli skadet. Og som det er viktig for dem å være sterke i forhold til å tåle mye trening. For oss jentene så er jo de treningene på Olympiatoppen veldig motiverende. Vi har veldig tøffe økter, og det er godt å få de felles, og det er også veldig motiverende. I tillegg så er treningene veldig håndballrelaterte, og vi føler at vi får mye igjen for styrketreningen på banen. Noe som er veldig viktig ettersom håndball er jo det vi driver med, og der vi skal prestere. I tillegg så har vi jo veldig tett oppfølging fra trenere med mye kompetanse, og det er også veldig viktig at du føler at du vet at det du gjør er riktig. I tillegg har vi mye variasjon i treningene våre. Vi har stabilisering, bevegelighet. I tillegg får vi en tung torsdagsbasis. Der er det litt forskjellig hvordan folk trener ettersom hvor mye de har spilt. Og det er også viktig for at vi ligger på en lik linje når det kommer til håndballtreningene igjen. Ja.